Hallo alle YouTube, velkommen til Naughty Bear. Vi skal nå prøve å spille litt av dette spillet. Jeg kommer ikke til å spille hele spillet, for jeg er ikke sånn super glad i det. Jeg synes det er greit, men jeg er ikke super glad i det. Så episode 1, The Party. La oss kjøre på. Der! Og her ser vi også alle kontrollene. Det er lenge siden jeg har spillet dette spillet her nå, så jeg vet ikke at jeg spiller det overhovedet. Men det finner vi vel sikkert ut. Dette her kan bli en serie, men da skal veldig mange ønske det, altså. Jeg kommer i hovedsak bare til å lage en episode av Naughty Bear, men hvis veldig mange ønsker en serie av det, så kan jeg lage en serie av det, men ja, vi starter i hvert fall med en episode. Det er i hvert fall det som er planen. Så her har vi Naughty Bear. Ja. Hello, Naughty Bear. Hallo. What's this, Naughty Bear? What are they doing? It looks like they're waiting for something. Look at the boat. Det er så barnevennlig dette spillet her, altså. Why, that's a very big box. I wonder what's inside it. Ja, det lurer jeg på. Og det er kake. They're going to have a magnificent birthday party for Daddles. Daddles skal ha fest. They don't want any uninvited guests to come to Daddles' birthday party. Have you been invited to Daddles' birthday party, Naughty Bear? Nei. Perhaps you've been too naughty recently. I wonder if det there's something kanskje you can do about it. Did you make that for Daddles? Oh, you're such a thoughtful bear. Han er veldig søtt. Åh. Perhaps you should go and give it to him anyway. Maybe then he'll be your friend. Kanskje det. Vi prøver. Ja. Gosh, Naughty, how insanely rude of Chubby and Giggles. And after you went to all that trouble to make a present. Ja, det var ganske slemt. If I were you, I would throw that present in the fire and go and do something about all this nonsense. Yes, så det var, hva skal vi si, dette var kind of introen, eller hva jeg skal si, til selve spillet. Nå er vi i gang. Nå er vi i gang. Spillet går ut på å bare være slem, rett og slett. Går rundt og slå ned alle, dreper folk, knuse ting, ja. Men vi starter med å prøve å destroy denne giften. Jeg husker ikke helt hvordan jeg skal få gjort det. Vi kaster den veldig i bålet, vel? Der fikk vi det hun har gjort. Cross the gate through the factory. Det er skremmegreia. Ok, hvor er the bridge? Er borte her. Skal vi se. Oi, oi, oi. Ok, så da er vi her. Vi kan holde oss litt stealth, så vi ikke blir sett, selvfølgelig. Det er liksom litt av greia. Ellers er det virkelig bare til å fly på alle. Stardust is suspicious. Drit deg! Ok. Jeg kan slå ned folk. Men jeg liker å være litt sånn. Oi, nå prøver de å beskytte seg her. Prøver å slå meg tilbake. Hjelper ikke. Du. Du beste er egentlig bare å gjøre alle som er skikkelig skremte. Ok, du er ganske rett. Jeg knuser skitten din. Gidder ikke å ha noe med deg å gjøre, ok? Du. Vi stikker av. Nå tror jeg de er ganske redde for meg. Da skal jeg ut den dritten ut av de. Slå vi dine, bitch. Kom her da. Oi, han prøvde å slå deg. Det gikk ikke. Den gule bjørnen har veldig. Oi. Hvor er han i bilen? Han er her borte. Han skal ikke få lov til å stikke av. Det skal jeg love deg. Du skal ikke få lov til å stikke av. Fuck da, ja. Boom! Det er så bra.
Stardust is hiring. Dumme Stardust. Her hjelper det faktisk ikke å gjemme seg, altså. Oh, shit, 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 du skal ikke ringe for hjelp, du, nei. Hvor er du? Han er inne her, vet du. Han er inne her. Du? Hei! Jeg skal hjelpe deg, egentlig. Der. Du skal ikke få lov. Det var slemt gjort. La oss bytte våpen. This shit is getting real. Dø! Vi dreper her! Dø! Nå er det... Sparker opp døra, det er litt mer skremmende. Ok. Nei, prøv da! Han stakka! Ok. Men jeg skal egentlig over her. Hvem er så ringer til hjelp nå? Help is coming. Den er vel grei. De trenger hjelp. Ok, la oss bare sabotere bursdagsselskapet, for vi var ikke invitert. Da er det samme han gjør det. Gidder ikke å la de ha fest uten meg, alt jeg vil si. Her har vi jo faktisk en av dumme bursdagsgavene. Sabotage this shit. Slående deg jo. Ok. Hvor har vi... kake. Dumme polisen. Har pistol, så han er litt farlig, selvfølgelig. Men det hjelper nok dessverre ikke, altså, for Naughty Bear er farligere. Han er skummelere, og han er tøffere. Så han er drepig bare. Sorry, gutten min, du skal dø. Du. Der! Drepte vi polisen. Dumme polis. La oss gå litt rundt med våpen. Han er død. Hehehe. We are taking over this shit. Ok. La oss være litt sånn skumle og mistenksom her da. Du skal altså dø. Ah, det er døden. Vi swapper våpenet for å få flere skudd. Selvfølgelig gjør vi det. Ok. La oss gå ut her igjen. Det er flere som lever her. Det vil vi egentlig ikke ha nå. Du skal dø! Dø! Just... Hva? Prøver å reparere den. Det var jo synd. Da kaster vi deg oppi. Reparerte den, men jeg reparerte livet ditt. Nå er du død. Ok, det hørtes veldig bra ut, den score-tingen som vi fikk der. Er det flere som lever her nå? Det tror jeg ikke det er, altså. Ser ut som det er en her borte, da. Her er det faktisk et par folk. Jeg er ikke redd for her, skjønner du. Vi vil bare skremme litt. Det er liksom greia. Vi skal bare gå rundt og skremme ned litt først, og så drepe vi det. Destroy that shit. Det er en her inne, ser du sånn. Nå har du sjansen til å stikke av. Hey, that's how we do it. Prøver en eller annen å stikke av nå, da. Det skal han ikke få lov til, ass. Hvem stikker av? Du? Den bilen. Den bilen holder deg unna, ok? Du har ikke lappen engang. Ok, hehehe. Stikk av da, stikk av da! Hehehe. La oss sette ut og felle en plass.
Sånn satt man ut fella, ja. Hvis noen går i en fella, så er det ganske fucked. Hehehe, ok. Gå i fella mi. Nei, han gikk ikke i fella. Han gikk inn her, da. Han prøver å gjemme seg. Hehe, ok. Hei da, gutten min! Neste gang så inviterer du meg, ok? Inviter meg til partiet deres neste gang, eller så får dere smake... Shit, jeg gikk i mitt eget felle. Det var da ikke meningen. Skremmer den igjen. Det her skremte vi, altså. Han ble skremt også. Det er det verste av alt. Vi kan drepe han, stakkaren her. Han har lidd nok. Så han dreper man en stakkars liten tørrebjørn. Det var egentlig ikke så veldig synd på han heller, for å være helt ærlig. De har ikke invitert meg. Så de fortjente kind of alt dette her. Jeg synes de fortjener det. Knuser alt, gidder ikke å la det her leve. Nå går vi inn og dreper han her også. Vi gidder ikke å la han leve. Hei der! Ha det bra! Ok, det var litt voldig. Det var egentlig veldig voldig. Close it! I deflected them all! Så nå er alle sammen døde. Alle er døde. Da går vi over brua, for vi er ikke ferdige. Vi er ikke ferdige overhovedet. Vi har noen å drepe, skjønner du? Der er Daddles. Han har ikke invitert meg. Han har bursdag i dag, men det hjelper ikke. I dag skal han dø. Ok. Så han tror vel at alt er som normalt her i Naughty Will, eller hva det byen heter. Ingen vet hva han heter. Ingen bryr seg om hva han heter heller. Goober is suspicious. Alle er suspicious her i dag. Ikke bra. Knuse den enhjørningsstatuen. Ja, det var en enhjørningsstatue. Det var faktisk det, og det er verst av alt. Men, skal vi plante en felle her en plass? Skal vi se. Her er det jo så fredfullt, men ikke nå lenger. Skal vi se, han går rett på ham. Vi skremmer han. Nå er det skummeltid. Vi kan drepe han av det. Vi gidder ikke ha noe med han å leve. Eller gjør leve. Vi gidder ikke ha noe med han å leve, ja. De er nesten alle døde nå. Vi går inn her igjen. Kikker av på den. Plukker vi opp denne stykket av. Det er han bursdagsbarnet da, eller? Det er det. Domme daddle. Han skal i hvert fall straffes. Hei, folka. Rone, du får kraftig åpen du der. Kom tilbake her. Kom tilbake her. Jeg er ikke ferdig med deg. Hvem er så skjøt nå? Det er ikke trygt, altså. Det er ikke trygt overhovedet. Skyter du, jeg? Da tar vi deg først. Skal slå rett til døde. Ok. Nå som han har stukket av, så kan vi riksett ta en barrikade her. Så kan ikke folk stikke av hele tiden. Nei, folk er rona. Jeg gidder ikke å ha noe med deg å gjøre, legger. Du har skjøt meg nok, ok? Ha det bra. Nå er du også død, ja. Nice. Vi bytter våpen ved. Oi, hvem er så... Barrikadetid. Du, er slem. Nå kan de bare være her inne, eller stikke ut av vinduet, som han gjorde, da.
Jeg tror vi sperrer de der inne, ass. Må få gjøre det litt ekstra skummelt for de. Men jeg tror jeg må finne meg en kake, fordi det er liv her. Her har vi faktisk en presang, den kan vi brenne på bålet. For ingen liker denne festen her, her på følelsen av. Her kommer vel politi, er det ikke det? Nei, politi er ikke her, vet du. Du inviterte meg ikke, så du skal dø. Du har ikke invitert meg, du. Visste du det, eller? Du, kom her. Sånn. Slår deg litt til. Jeg synes, her er jo disco, ja. Jeg synes de her har vært veldig slemme. De har ikke invitert meg, så de skal alle dø. Det skal jeg love deg. Jeg destroyer vi den skitten, ass. Du, politibjørn, du skal i hvert fall dø. Dei har jeg dessverre ikke noe grunn til å spare, heller. Du er bare politi, ikke sant? Så du skal bare dø. De andre kan vi la lide litt først. Jeg tror vi saboterer den her, og jeg så vi ikke stikker av med bilen så lett. Ok. Du! Jeg har nesten skrevet alle som du døde der nå. Jeg synes det er litt slemt, egentlig, men det må til, da. Det må til. For de har vært slemme mot meg først, så da må jeg være slemme mot de også. Det er sånn det fungerer, dessverre. Her er det barrikert, ja. Det er det vel her også. Nei, her var det ikke barrikert. Hvem er det som er her? Jaså, gjemmer jeg i skapet. Kom her, du stikker ikke av. Tror han er veldig redd for meg, ja. Boo! Han dreper seg selv. Ja, så bra. Unfathomable sacrification! Nå kommer de rundt her, ass. Den skremte jeg veldig mange med, tror jeg. Dumme bursdagsbarn. Skal skremme deg til døde. Ja, det gjorde noe. Han dreper seg selv nå. Det er så dumt ut. Ja. Han bare dreper seg selv ut. Hei der! Nei, nå håper jeg du ble litt redd der. Kan du da? Deflification. Det gjorde jeg, vet du. Det er ikke verst å være meg. Er det noe mer å legge her nå? Nei. Tror det her er ganske greit da, altså. Det er ikke så morsomt når det ikke er noen å drepe. Det er det som er hele moro, å drepe folk. Det er ikke noe moro å bare knuse ting og sånn. Det er ikke jeg noe fan av. Så vi stikker av nå. It's naughty time. Yeah. Men det her var vel første bane, tror jeg. Så hvis du vil ha en serie ut av dette, så bør du trykke på liker. Vi klarte det. Så bør du tenke på like i hvert fall, si fra i kommentarfeltet at ja, dette her virker litt interessant, jeg vil ha en serie av dette. Trenger ikke å si dette ordrett, men du kan godt si det ordrett også, men ja. Du skjønner at jeg spiller dette hvis veldig mange vil at jeg skal spille. Eller bare én, jeg er desperat. Neida. Men yes, dette har vært Naughty Bear. Husk å trykke liker, og abonner, så snakkes vi neste gang. Ha det bra!